Arabisk ekspansjon, islams imperium. Den arabiske ekspansjonen er allerede i gang under profeten Mohammed, men det er først fra han dør i 632 og fram til 751 at det virkelig tar seg opp, og man erobrer et imperium som strekker seg fra Spania og hele veien til India. Man er i stand til å utnytte svake stater i Midtøsten, slik som Østerromerriket og det persiske imperiet, fordi disse to ikke bare har blitt rammet av en pest på 500-600-tallet, men de har også kriget voldsomme konflikter seg imellom og fremstår som svake. Så vi pleier å si at den arabiske ekspansjonen kommer på et veldig gunstig tidspunkt. De områdene som erobres preges veldig lite av tvangskonverteringer, men det er nok heller slik at befolkningen følte både en religiøs og en økonomisk appell og gikk dermed over til islam. Dette store imperiet her styres i bunn og grunn av tre arabiske dynastier. Det første dynastiet kalles Rashidun, og dette er de 30 første årene etter profeten Mohammed er død, og det er her vi finner de fire første kalifene, de såkalt rettledede kalifene, og her erobrer man da hele den arabiske halvøya, og hovedsetet ligger i Mekka, Medina. Men dynastiet skifter til Umayyadene, en annen gruppe, i 661, og dette skal vare da til 750. Her fortsetter erobringspolitikken, og man tar jo enorme områder i Midtøsten og Nord-Afrika. Dette er den mest ekspansive perioden i det arabiske imperiets historie. Nå ligger hovedsetet i Damaskus, og Umayyadene, etter at de faller, skal fortsette sitt styre i Spania. Til slutt kommer abbasidene fra 750 til 1258. Nå ligger hovedsetet i Bagdad i dagens Irak, og abbasidertiden ble ikke preget så veldig av militære erobringer, men det preges heller av en mer intellektuell og kunstnerisk blomstringsperiode som preger hele Middelhavsområdet. Arabisk blir på dette tidspunktet et ordentlig kulturspråk, og man oversetter de greske filosofene til arabisk. Senere så skal jo da disse oversettelsene være med på å prege etableringen av renessansen i Vesteuropa. Denne perioden her preges jo også av en veldig omfattende handelsvirksomhet som gjør araberne styrtrike. Dette er på mange måter høydepunktet for det arabiske imperiet. Araberne ekspanderte inn i det som var tradisjonelle kristne områder i Midtøsten, men også etter hvert i det kristne Spania på 700-tallet og det kristne Sør-Italia på 800-tallet. Faktisk så truet araberne på et tidspunkt paven i Roma. Araberne forstyrret handel og handelsveier i Middelhavsområdet og tok over dette her, og tok også over gullhandelen fra Vest-Afrika, som hadde vært helt elementær for å drive økonomien i Romerriket i antikken. I sin egen tid så var det mange som så på korstogene på 1100- og 1200-tallet som et kristent motangrep, hvor ridderne fra Vest-Europa erobret det som en gang var tradisjonelle kristne områder i Midtøsten. Det arabiske imperiet ser ut til å være en konstant faktor i mange århundrer, men når vi ser litt nøyere etter, så ser vi at dette imperiet splittes opp ganske tidlig. Allerede fra rundt 750 så har vi flere ulike dynastier som styrer flere forskjellige deler av det arabiske imperiet, og det er ikke under abbasidene bare Bagdad man ser til, men også byer som Kairo i Egypt og Cordoba i Spania. Og etter hvert så utvikler det seg veldig mektige lokale makthavere som da utfordrer de lederne som sitter i Bagdad, Kairo og Cordoba. Så på mange måter ser man de desentraliserende utviklingene her, som man for eksempel ser det i de feudale områdene på 8-9 og 1000-tallet i Vesteuropa. Etter hvert så kommer det jo ikke arabiske grupper inn i det arabiske imperiet, som da gradvis tar over, spesielt fra 1100-tallet, vi kan nevne her tyrkerne og mongolene. Og når vi først er inne på mongolene, så plyndret jo mongolene Bagdad i 1258, en av de store katastrofene i middelalderhistorien. Og når mongolene plyndret Bagdad, og samtidig større deler av Midtøsten, så var det på mange måter slutten på det arabiske imperiet. Etter dette så kom aldri handelssystemene seg på beina igjen, og det ble tyrkerne, bedre kjent som ottomanerne, som overtok ledelsen i de områdene som en gang var styrt av araberne. Så fra sånn ca. 1300-1400-tallet så er det ottomanerne, altså tyrkerne, som styrer de arabiske områdene. Og det som er så fascinerende med det ottomanske imperiet er at tyrkerne kom utenfra som erobrere, men med islam som sin religion. Og dermed ble de da arvtakeren til det arabiske imperiet og styrte disse områdene sammen med enda flere erobringer, spesielt på Balkan, og ble til et av verdens største imperier, som da varte helt fram til verdenskrigen i 1918 var slutt.